til dem nå og vise dem inn Top of Koppen i DC Superhero Girls. Kryptonisk nærhetsalarm. Wow! Det var rart. Den kryptonske nærhetsdetektoren ble aktivert. Må være ødelagt. Eller den virker, og noen, kanskje kryptonsk kriminelle, har rømt fra fantomzonen. Redd dagen-alarmen! Å nei, de er her! Hvis det er andre fra krypton her, finner vi dem! Supergirl, kom kjapt! Yo! Jeg fant ut hva som utløste redd dagen-alarmen. Noen med heftige muskler har herja her. Ut fra ødeleggelsen. Om jeg ikke visste hvor bryteren var kryptonsk, hadde jeg gjettet på en parademon. For bryteren grodd den veien. Gatos, pass på! Jeg fikser dette. Yo! Miau! Miau! Miau, kompis! Wow! Lite frekt! Kom da, pussepusser. Dere er helt trygge her. Catwoman, har du sett noen fremmede her? En kryptonianer? Nei, men de som har skremt puskattene må være onde. De kattedyr har en sjette sans mot predatorer. Denne veien! Hvem gjorde dette? Jeg vet ikke. Den var så rask og stor. Og vill. Hvor dro skurken? Den veien. Vær på vakt. Vi vet ikke hvem vi har med å gjøre. Nakkehårene reiser seg. Og kølet er ute! Er det... Kjenner dere hverandre? Dette er Krypto, hunden min. Hvordan fant du meg? Beklager, mitt kryptonske hundemål er litt rustent. Samme hvordan. Jeg er bare så glad du er her. Ser ut som jeg har fått et nytt kjæledyr på Superhero High.